Reformasjonen er på en måte en viktig samfunnsendring, i hvert fall i Nord-Europa, men har betydning for hele Europa fra 1500-tallet. Dette er i serien altså beskrive religionenes betydning for samfunns- og maktforhold fra middelalderen og til og med vår tid, og vurdere dens rolle i menneskers selvoppfatning og syn på andre. Så reformasjonen er jo på en måte knytta til samfunnsendringer, maktforhold i tidlig nytid, og hvordan dette her da endrer menneskets selvoppfatning og syn på andre. Jeg heter Jan Erik Auen og er historielærer. Bildet til høyre er et maleri av Martin Luther. Og det har jo for så vidt vært kritikk mot pavekirken, men det er først med Martin Luther at det får gjennomslag. Så det vi kan si er at det nå starter et opprør mot pavekirken, og da folks misnøye mot at kirken tok seg betalt for sine tjenester, og at på en måte dette ble i større grad brukt til, kan si, luksus i pavekirken, og da overdådige byggverk og luksus på en måte i Roma, da. Og Martin Luther, han på en måte begynner med da et opprør mot denne avlatshandelen, da. Som står her, altså Luther var jo en munk opprinnelig og professor i teologi. Og han var jo et renessansemenneske og trodde på at menneskene selv hadde en fornuft. Og hvis kan si, kirken, pavekirken spesielt, da, omgikk fornuften på grunn av makt og deres posisjon i samfunnet, så måtte folk ta til opprør, eller i hvert fall kritisere. Og hva er det de tok seg betalt for? Jo, det var da på en måte, i den katolske kirken så er det også knyttet til handlinger. Ikke bare troen, men handlingene. Og alle si, kirkelige handlinger kosta en del. Som dåp, begravelse. Du kunne være forbønn. Hvis du var rik, så kunne du på en måte betale for din forbønn. Og i tillegg så var det også en del sånne hellige gjenstander som noen kirker hadde. Og for å kunne se og berøre de, da, så kosta det penger, på en måte. Og dette gjorde at kan si, fattige mennesker ikke hadde penger til dette her. Så de fikk da på sett og vis ikke si, renska sjelen sin, da, og sin nærmeste familie. Og det på en måte ekskluderte for så vidt, ifølge den katolske lære, da, mennesker til å komme til paradiset fordi man ikke oppfylte da handlingene som kirken stilte som krav. Og dette her starter jo med disse 95 tesene, altså i 1517, mot avlatshandelen, hvor da en utsending fra paven reiste rundt i hans distrikt og på en måte oppfordret folk da til å betale for kirkelige handlinger, altså avlatsbrev spesielt, da. Så da kom det 95 teser opp på kirkedøra i Wittenberg. Litt sånn uklart om det skjedde akkurat da, men uansett, Luther starter en protest i kirken, altså han ønsker å reformere kirken, ikke nødvendigvis så skillen, sånn som det blir som en konsekvens, da. Det som starter som en måte et forsøk på reformer, ender jo for så vidt i en bannlysning av paven, altså Luther blir bannlyst av paven. Og det her markerer på en måte starten på en ny stor splittelse i kristendommen og for så vidt i kirken. Og Luther og Luthers lære forsøker å på en måte gå tilbake til tiden hvor på en måte de første evangeliene og de første, sånn som Paulus er veldig opptatt av, altså selve Jesus
og at han døde på korset, og tilbake til kildene da, før de ble på en måte besudlet da med, kan si, pavlige læresetninger som på en måte skulle gjelde på lik linje med Guds ord da. Så han ville tilbake, og at det var hvert enkelt individs forhold til Gud som betydde noe, ikke alle disse andre, kan si, kirkelige påleggene som har kommet senere. Og det er jo da spesielt denne avlatshandelen, hvor da handlinger skulle kirken ta seg betalt for å utføre. Og det er også en kritikk mot på en måte det at paven og biskopene hadde på sett og vis, altså deres tolkninger og deres på en måte læresetninger, de var da på sett og vis utformet av den hellige ånd, sånn som det blir fortalt da. Og at de er med og definerer kanskje kristendommen med sine egne tolkninger og ikke liksom basert på kildene da, som vi har, som er kanskje Bibelen da. Så Luther, han ville på sett og vis bort med, kan si, pavekirkens tolkninger og på en måte nye læresetninger da, som på en måte var et lag oppå selve kjernen i budskapet, og tilbake til originaltekstene. Og her ser dere et bilde av Paulus, som han, kan si, bruker mye som en sånn rettesnor i det å på en måte oversette Bibelen på nytt, også uten pavelig innblanding da. Og nå kommer etter hvert, kan si, nye reformerte utgaver av Bibelen, men nå også til på eget morsmål. Det var et, altså Bibelen, og kan si, ja, det er liksom kirkens menn som på en måte formidler Bibelen på latin. Og nå, det er kun enkelt deler av en gudstjeneste som er da på morsmålet. Preken for eksempel. Men nå ønsker man at hvert enkelt individ, altså hver kristen, skulle på en måte få tilgang til, kan si, mysteriene og for så vidt tekstene. Og da måtte man oversette de til, altså til morsmålet. Og sånn sett så ble troen i mye større grad et personlig forhold til Gud. Og synden da, som på en måte er fremtredende i kristendommen, altså, det er en sak mellom synderen, altså den angrende synder, og Gud, og må ikke gå via, jeg kan si, kirkens innblanding og for så vidt altså betaling gjennom kirkelige handlinger da. Så skal vi se litt på hva innebærer på en måte reformasjon, og hvilke virkninger får det da. I det store og hele så kan man si at fyrstene, og de fyrstene som støtta Luthers opprør, da, de fikk nå på sett og vis råderett over lokale kirker og nasjonale kirker og deres eiendommer. Så det var jo en stor fortjeneste for da, fyrster som valgte protestantismen da. Sånn at det er ikke bare et religiøst spørsmål, det handler også om eiendom og makt og hvem som på en måte bestemmer i kirken da. Og du får da på en måte en reformert kirke hvor klosteret blir stengt, helgenene forsvinner, avlatshandelen ble forbudt. Dette blir jo for så vidt også forbudt i den katolske kirken etter hvert da. Og disse nye kirkene, de skulle på en måte i større grad være sånn type sånn meditasjonssted, hvor den enkelte og deres nærhet til Gud da, ble langt mer fremtredende. I mer sånne kalvinistiske, som er på en måte en variant av protestantismen, da, så ble kirkene, kan si, ribbet for pynt, fordi at det var overdådig og på en måte egentlig distraherte mer enn at Guds rom skulle være altså en personlig kristens forhold til Gud og opplevelsen av det da.
Og du får også på en måte, som kalvinismen er på en måte en retning. I England så er det jo Henrik den 8. Da, som ser på dette som en fordel for seg selv. Så han etablerer på en måte en engelsk variant, og kaller det da anglikanske kirken. Men han får jo da råderett over kirkens eiendommer, og for så vidt makt i kirken da. Dette her, disse prosessene skjer jo over lengre tid da. Men du får en, kan si en motreaksjon fra pavekirken, sånn at Luthers kritikk på sett og vis, i hvert fall deler han, det blir tatt inn over seg. Og de skjønner for så vidt også selv at de må reformere kirken da. Så du får en fornyelse, altså en bedre og mer sånn knyttet til folkene, da. En mer rettferdig katolsk kirke. Da. Og avladshandelen, som dette var utgangspunktet, blir jo forbudt kan si 50-60 år etter at Luther hengte disse tesene på døra. En annen stor virkning er jo krigene. Så skal vi gå så veldig i detalj på det, men sånn i hovedtrekk skal man si at Nord-Europa i sånn stor utstrekning blir protestantisk, mens den katolske kirken den opprettholder makten og måtte forsvare seg da, mot ytterligere kan si, protestantisk vekst sørover. Og vi kommer til en, kan si, en avtale i Augsburg, hvor da kanskje den protestantiske delen, da, at det er der de får lov å på en måte, gjøre seg selvstendig, da, at de bestemmer hvilken retning de vil følge. Da. Og da følger på en måte, folket i det fyrstedømmet med. Da. Så da snakker vi om det tysk-romerske keiserriket. Så som i Norge så blir jo reformasjonen på sett og vis innført i 1537, fordi det er en protestantisk konge da, som på en måte vinner fram som konge i Danmark. Og her har dere et bilde. Da. Sverige var også kan si, involvert i det vi kaller 30-årskrigen, da, som på en måte kommer senere, for konfliktene fortsetter. Og da er det på en måte stadige kamper og kriger da, mellom protestanter og katolikker. Og her ser dere på sett og vis det jeg skal prøve å forklare da, litt, at det er jo i sentral-Europa at de store slagene står, men hele Europa er på sett og vis berørt. Altså, hvis vi går helt til Russland, så er jo de, og det har vært et skille tidligere, altså den ortodokse kirken. Og innenfor det osmanske eller ottomanske riket, så er jo den islamske påvirkningen sterk, og det skjer ikke så mye der. Mens kan si, etter det vi kaller 30-årskrigen, eller religionskrigene, det er også for så vidt også politiske kriger, så er jo da det som er da det tysk-romerske riket, hvor det blir mer fremtredende. Og disse områdene, altså nord i Tyskland og for så vidt Norden, så ser vi en protestantistisk innføring. I Schweiz så oppstår kalvinistiske kan si, kirkeorganisasjon. England har da den anglikanske kirke. Og i Frankrike så har du på en måte en protestantisk minoritet da, som kalles hugnotter. Men de er kan si, blant adelen, så de er på en måte i posisjon. Så Frankrike opplever også store religiøse konflikter da, i en lengre periode. Og i Skottland og Irland, spesielt Irland, men der opprettholder på en måte katolikkene sin makt. Da. Og også for så vidt i Frankrike og i Sør-Tyskland. Og i Polen så er den katolske kirken fortsatt sterk. Så skal vi se litt på boktrykkerkunstens betydning, for den er helt avgjørende. Også det har vært kan si, kritikk av kirken tidligere, men for eksempel Jan Hus,
Han ble da brent på bålet for kjetteri. Boktrykkunsten sånn fra 1450 og utover gjør det da mulig å trykke identiske kopier av noe. Og det er også det som gjør en opposisjon mulig. For eksempel så ble 300 kopier av Luthers bøker trykt i perioden 1517-1530. Og det gjør jo da hjelper på sett og vis ikke bannlysningen da. Og Luther selv, han skulle beskrive boktrykkunsten som Guds gave da, for protestantene. Gutenberg, her er et maleri da, av, skal liksom være den første, det første trykket da, det er jo senere maleri dette her, men så man utvikler da apparater som gjør det mulig å trykke identiske kopier av en tekst. Og sånn i det store hele så er jo boktrykkunsten på en så vidt en medierevolusjon, altså som gjør det i langt større grad da, mulig med en rekke endringer i samfunnet. Altså en moderne fri offentlighet har på en sett og vis boktrykkunsten som altså, det er det viktigste til at det skjer. At Bibelen ble oversatt på, og andre tekster da, ble oversatt til morsmålene eller folkespråkene, det sier man har en betydning for utviklingen av nasjonalfølelsen. Og for den vitenskapelige revolusjonen så er jo dette her helt avgjørende for kan si, fremgangen i rundt kunnskap da, og vitenskapelige oppdagelser. Og selv Bibelen selv kunne nå måtte forskes på. Og ikke bare ha at pavens tolkninger da, og bruk er liksom monopolet på det som er mulig. Hvis dere vil ha en sånn oversikt over reformasjonen, så vil jeg anbefale å søke på NRK skole. Og søke derfra da, på reformasjonen kort fortalt, så vil du få en sånn god oversikt over dette her. Eller klikke på den lenka hvis dere har tilgang til den. Så må vi se litt på noen problemstillinger. Og i det store hele da, så skjer jo reformasjonen og for så vidt andre endringer gjennom det som kalles tidlig nytid. Og spesielt da i kristendommen og kirken i Europa, så skjer det jo store omveltninger, det har vi jo skjønt. Det som jeg vil at dere skal svare på og begrunne, det er altså, problemstillingen preges den religiøse utviklingen i tidlig nytid mest av brudd eller kontinuitet.